Ja, president. Jeg vil gjerne få rette spørsmål til miljø- og utviklingsministeren. En rekke kommuner i Hedmark har søkt om utvidet kvote for felling av bjørn. Direktoratet har i brev til departementet datert 1. oktober innstilt på avslag. Det nærmer seg raskt tida da bjørnen normalt går i hi. Saksbehandlingen tar så mye tid at man risikerer at en avgjørelse kommer for sent. Vil Miljøverndepartementet raskt følge opp den lokale anmodningen og innvilge utvidet kvote for felling av bjørn i Hedmark? Statsråd Aasland. President, jeg kan bekrefte at Miljøverndepartementet den 5. oktober 2010, etter forberedende behandling av Direktoratet for naturforvaltning, mottok en henvendelse fra en rekke kommuner i Hedmark vedrørende ulike aspekter ved lisensfelling på bjørn. Det klages på lisensfellingsperiodens lengde og lisenskvotens størrelse. Saken vil selvsagt bli behandlet etter forvaltningslovens bestemmelser, og jeg er klar over at det er viktig med en rask avgjørelse i denne saken, fordi den kan få betydning for jakten. Og etter det jeg kjenner til, blir saken avgjort i løpet av dagen i dag, og dermed så vil man få et svar før tiden for jakt er over. Gunnar Gundersen. Jeg takker for svaret. Da synes jeg kunne fått avgjørelsen her. President. Så siden den skal avgjøres i dag, men nå er jeg klar over at forskningsministeren jo ikke har dette her som sitt primære område. Men forskningen på dette her ligger faktisk under statsråden som står og svarer. Og det samme, og hvis man lytter til forskningen, så er den veldig klar på at et mye større uttak av unge hannbjørner vil ikke hverken påvirke bestandsmål eller utviklingen av bestandene. Og observasjoner lokalt, som man også har sagt man skal høre på, er veldig klare på at det er en sterk konsentrasjon av, og økning i stammen og observasjon av antall dyr. Så jeg vil i hvert fall da henstille til statsråden at man tar dette med tilbake, at man lytter både til det forskningen sier, og det de lokale observasjonene gjør, sånn at ikke avstanden til forvaltningen blir enda større enn den er, for den er stor nok som den er. Statsråd Aasland. President, etter det jeg kjenner til, så arbeider Miljøverndepartementet nå med avgjørelsen. Hadde jeg visst hva konklusjonen var, så hadde jeg selvfølgelig brakt det med meg til Stortinget. Svaret kommer altså i tide før perioden for jakt er over, og jeg håper at representanten er tilfreds med det svaret. Når det gjelder bestandsmål og forskning omkring rovvilt, så er klart at forskningen har en betydning, men det er også viktig hva slags politiske vedtak som er gjort, både i Soria Moria-erklæringen fra regjeringens side, men også i den grundige behandlingen som Stortinget har hatt av rovviltforvaltningen. Og der er det helt klare bestandsmål som man ikke har nådd, blant annet for bjørn. Men jeg tar selvfølgelig med meg nødvendigheten av å informere om den forskningen som er, men her er forskningen også et grunnlag for de rene politiske beslutningene som selvfølgelig enhver regjering og ethvert storting må ta. Ja, jeg er glad for at kunnskapsministeren, eller forskningsministeren bringer frem akkurat det argumentet, for Stortinget sa også en rekke andre ting i sitt vedtak rundt dette her, og det brytes alt sammen. Så det er veldig nyttig å få snakke med en annen statsråd for kanskje å få litt fornuft i dette her. For Stortinget sa blant annet også at belastningen der den hadde vært størst fra før skulle bli mindre. Det er fullstendig urealistisk, og man ser at det er en konsentrasjon i Hedmark. Hedmark har definitivt tatt sin del av belastningen. Man sa også at todelt målsetning skulle opprettholdes. Det skulle være beitebruk og rovvilt overalt. Det er også helt urealistisk, og jeg mener at statsråden har forsømt sine plikter i forhold til Stortinget med henblikk på å informere. Det håper jeg også statsråden tar med seg inn i regjeringskollegiet, at det er på høy tid at vi får en debatt rundt rovvilt som er bygd på realistiske forutsetninger. Det er faktisk det eneste området hvor Stortinget aktivt har vedtatt en politikk som reduserer livskvaliteten til enkelte mennesker i Norge. Statsråd Aasland. Det var 1 sekund igjen, men... President, det er klart det ligger en todelt målsetting i den saken som ble behandlet av Stortinget i 2004. Og det hviler også da faktisk et ansvar på de som driver næring. Ikke det at man aldri kan utelukke helt at det kommer rovdyr, sånn er det. Men man må veie det ansvaret som næringsdriverne har, opp imot de bestandsmålene som er satt også politisk. Og her er det også en enighet om at det skal være bestandsmål på både ulv og bjørn. Ingen av de er nådd,
Og da er det selvfølgelig, som representanten er inne på, viktig å ha gode regionale dialoger, gode regionale forvaltninger og utøvelser, både av næringspolitikken og av den overordnede rovdyrpolitikken.